Kongen av Arktis er majestetisk og vakker, men hjemmet til isbjørn trues av forurensning og nedsmelting. I 2050 kan halvparten av dem være borte. Vær med å snu utviklingen. Ishavskraft bidrar med 100% fornybar strøm. Du kan også bidra ved å gjøre enda mer miljøbevisste valg. Ishavskraft. Blå kraft fra luft og vann.